Ja. God fredag. Her vi med nyhetene fra Bygdikken. Fra fredag. Fra fredag. Dette nesten direkte. Går i opptak, men spilt inn fredag. Spilt inn fredag. Stor dag i platebutikken, når The Cure endelig slipper sitt etterlengta nye album. Første siden 2008. Nå har det dette hjemmelekse vi skulle ha lest på. For det blir jo lekseprøve her i dag, men... Kommentarfeltene kan brukes til korreks. Uansett, og Åkesson, velkommen tilbake, goth folk. Dette bra. Ja. Det jo... 16 den samme. Sound det samme. Så det litt sånn som hemma, fast litt annorlunda. Storslått og deilig. Mm. Mørkt og besnærende og vakkert. Ja. Det føles ikke ut som det liksom har flyttet så veldig på seg siden sist, men det heller ikke nødvendig. Jævlig har flotte låter, ja, det. Så platt som bare vokser for hver gjennomlytting. Mm. Fått strålende anvendelser. Vi som litt sånn plattefolk, som forholder oss til disse fysiske produktene, vi synes det veldig gøy at de har to ulike masteringer. Her må det jo være litt, vært litt uenighet om hvem som kunne fikse dette best, så laget to versjoner. Mm. Her har vi, jeg holder i Miles Showell-utgaven. Han jobber jo Abbey Road og så videre. Mm. Så har vi en sånn amerikansk variant her. Ja, det han, Brian, er det Lucky eller Lucky? Lutchen, er det ikke? Ok, men ikke minst, and Bernie Grundman. And Bernie Grundman, han har også lånt øre og rattet litt på deg. Absolutt. Den er farget av vinyl? Ja, den er vel grå. Grå, ja. Grå marmorert. Den er også super eksklusiv, for den er jo i ferd med å bli utsolgt, og kommer sannsynligvis aldri tilbake igjen. Skundekk. Skundekk Cure i salg nå. Ja. Gratulerer. Vi skal kjapt innom en plass som vi omtalte forrige uke. Mm. Dette en Weekend Trio, som vi nå har døpt dem til. Erlend Weekend Trio spiller her live hos oss i morgen. Klokka 14.00, det blir helt sinnssykt fett. Er det folkemusikk? Det er både... Er det progjazz? Ja. Er det rock? Er det litt sånn rykken blues? Ja. Altså, det er så jævlig mye, i dette her. En fantastisk kul platte som jeg har hørt på flere ganger i dag bare, for den er så utrolig fett. Veldig trampevennlig. Veldig trampevennlig. Hestetrampere av mass på denne platte her. Det liker jeg. Klokka 14.00 i morgen, Erlend Weekend Trio, bestill signert plate på vdipper.no. Yes. Vi skal ikke snakke om vårt 25-årsjubileum i dag. Jo, forresten, vi skal snakke litt om det. Ja. Ja, vi må jo det, for nå er dette endelig historie, må vi vel få lov til å si, at vi har holdt på med 26 arrangementer i oktober. Og vår grande finale, det var i går kveld, da vi hadde besøk av Ole Birger Nergård, alias All Burger Beats, som presenterte sin nye platte, og det gjorde han på en veldig kul måte, som jeg må fortelle litt om. Gjør det. Fordi at da hadde han med seg Lars Mørk Finnborg, grunnleggeren av Plastic Strip Records. Jeg ga ut veldig mye kule platte, NRK Sessions, Webster Lewis, Lukk om kirkens dører, og så videre. Han er også forfatter og kunstkurator. De to sammen, de gikk liksom systematisk gjennom låtene som er samplet til denne platten her. For det er ikke rent få. Nei, det er ikke rent få, og disse får du får hele historien. Det som er kult, dette er jo til å være en sånn beats-platte, så er denne her veldig redelig gjort, for da har man spurt alle om lov. Arne Bendiksen-familien for eksempel, og ikke sant, alle disse artistene, også Kleveland, Stein Ingebrigtsen, disse artistene som er samplet på denne platten her, alle klarert dette her med All Burger Beats. Og dette har blitt en helt unik platte, der han har brukt elementer fra gamle sånn 10-kronersplater, eller 5-kronersplater, altså loppemarkedplater, ikke de der kjente høvdingene som man kanskje kan tenke at det har samplevennlighet, men veldig mye annet rart av kristenmusikk. Og resultatet har blitt en helt ufattelig kul platte, hørbar som en sånn lytteopplevelse, sløy og deilig jazzete beatsmusikk. Det er feil å kalle det hiphop, men jeg har jo beslektet med det. Arne Bendiksen blir aldri hiphop. Det får vi jo... Det er kanskje han... Eller ikke... Ole Birger fortalte... Nei, jeg stod nærmere dette her. Nei, men veldig kul platte. Gratulerer Ole Birger Nergård, All Burger Beats. Dette er en av årets beste platter. Løp og kjøp. To forskjellige utgaver. Det er det. Jeg har en rød...
rød, hvitt og blå. Det er sånn splatter Norges-vinyl. Ja, Norges-vennlig splatter-vinyl. Ja, ja, mm. Og den er bare 200 X'a. Ja. De kommer til å forsvinne. Antageligvis. Bra. Vi skal til en kjær venn av Bidipper, Robin Hitchcock. Han har spilt her hos oss før. Nå har han begått en ny plate og en bok. Og en bok. Det er en slags memoarbok. Han kaller ikke en sjøbiografi, men det er jo det der. Det er jo soundtracket til boka, mer ja. Mindre. Ja, eller motsatt. Eller motsatt. Ja. Men det er da låter, stort sett, så er vel alle låtene fra 1967, og det er gjort i stort sett helakustiske versjoner. Nydelige året som forma Keysen, det som ble softboys-legenden Robin Hitchcock. Forma jo en del annet også. Ja, vi har jo låter som I Can Hear the Grass Grow, Ichiku Park, White a Shade of Pale. 60-tallet hadde mye bra. Hadde en del bra. Ja. Peter Parrott er tilbake. Absolutt. 70-tallet hadde også en del bra. Ja, jeg spilte den her til morgenkaffen. Ja. Det er jo en ganske ambisiøs sak. Det er jo sånn, er 20 låter lang, det, bortimot. Han er jo en fagmann. Han ga ut en flott platte for 2-3 år siden. Absolutt, han følger egentlig opp det. Han er jo en bunnsolid sang- og låtskriver. På sin etter hvert eldre dager. Og han har jo levd hardt. Han har levd hardt, og nå er han jo... De siste årene har han jo vært i vater. Ikke sant? Og det høres jo på musikken av. Så her er folk som... Eller, blant flere gjester så er her Bob Gillespie, som han vil også være i vater for tida. Han er i vater. Og hvem andre var som var? Kjømme. Trondy Marr er med. Rått. Bra. Det var noen låter jeg festet meg skikkelig ved, men de har jeg ikke notert med titlene på. Gå inn, og, gå inn eller eventuelt kom hit og kjøp plata. Olav altså en sovjetrød vinyl. Selvfølgelig. Fleshtones, de har holdt det gående siden 1976, gitt en hel haug med platter, og vært premissleverandører for jernskla fengende musikk i skjæringspunktet mellom garasjerock og rhythm and blues. Ja. Og har laget en platte som, den er en dag forsinket, det er en slags sånn Halloween-tema, varulver og det ene og det andre. Men denne her tåler å høres utover høsten. Veldig fengende, og ja, rett og slett en dritbra skive. Hvilken by er det fra? Åh, New York. Så hyggelig. New York. Hvilken bydel? Kom igjen da, Olav. Queens. Ja, greit. Hvilken bydel er Vømmøl spillemannslag fra? Nei, det er vel en... ja, det er en Vømmøl da. Det er Vømmøl. Ja, det er bydeler i Vømmøl. Antagelig. Porselen er Porselen kommune. Ja. Dette er en story jeg ikke kjenner helt til finspissene. Men vi hedrer Hans Rotmos minne ved å presentere denne platta her i vår nyhetsvideo i dag. Da, og den her, den kom bokstavlig talt rett på trykkeriet. Ja. Den er det gjorde den. Så faktisk få på... Han har vært ute noen uker på strømmetjenester. Folkefinansiert i norske albumklassikere. Dette er den siste plata Vømmøl rakk å spille inn. Og den har fått gode omtaler. Er det med en ny høvlerivise, eller? Det ikke det, Mirakelig Grøvveldal. Vømmøldal Atomenergi, den skal jeg spille inn på. Bra. Det blir bra. Ok. Nytt bekjennskap, veldig hyggelig sånn. Hørte kjapt på dette før sending. Diket. Ja. Jeg vet ikke. Ja, hvem vet ikke. Levina Storåkeren, som er primus motor i Diket, hun er, tror hun er tidligere, ikke nåværende medlem i Ævestaden, som vi nettopp har hatt på besøk her på Bidipper sammen med Kanan. Fantastisk, flott, skandinavisk folkgruppe. Men i Diket så lages det litt mer sånn spretten popmusikk. Intrikate rytmer, litt sånn groovy... polyfonisk pop? Det er ikke så mye polyfoni her. Polyrytmikk er det kanskje litt av. Men synkoper. Ja, vi kommer tilbake til synkoper. Det er mye av det her i denne nyhetsboka vår. En kjempefin platte som jeg tror vi kommer til å spille mye på anlegget. Skikkelig koselig. Synes jeg litt sånn, sikkert litt sur på meg når jeg sier det. Hun, Levina Storåkeren, forutsetter at hun ser på, men at Dina Øgon-fans vil ha stor glede av en platte. Greit, her har vi en gammel venn av, noen gamle venner av huset som har sluppet platte. Julius Lind, han er kjent fra Action, Tension and Space. Jeg blander alltid litt om det er
Megaphonic Drift eller Action Tension and Space, eller kanskje begge deler. Ja, var det ikke det? Yes. Rikard Myklebust er i hvert fall fra Megaphonic Drift, og han er også med på en platte her. Og Eirik Kirkemyr, han er en av Norges fremste, litt sånn, hva skal jeg si, slacker, flinkes trommiser. Han spiller i band som Dråp og Gold Celeste, og denne platta her er veldig god. Gitt ut på tysk label og spres over hele verden. Er det på den med Kapitän-plette? Platte? Det var det. Dronete, feit, psykedelisk rock som du kan like, enten du er fan av Serena Manege, eller Kurt Weill, eller King Gizzard, eller, King Gizzard, ja. eller Velvet Underground. Altså, dette er den type rock, da. Veldig, veldig bra. Omnipsyk. Onslow? Ja, vi prøver. Norsk powerpop. Dette spilte jeg rett før vi gikk på sending her. Trampa takten til det. Dette andre platta deres, den første kom vel for et par år siden. Nå har de fått med seg en ny vokalist, det er hun fra Lille Venn. Ja. Det er jo et band vi liker. Mm. Dette gikk, det er 10 låter på, ja, bikka her halvtime da. Deilig, perfekt lengde. Forlokkende. Ja, perfekt lengde. Bra band altså. Underworld, de bikker halvtime. Og vel så det. Og vel så det. Og flere halvtimer. Ja, ikke sant? Ja. De har jo flunket ny studioplatte. Ja, den skulle vi egentlig hatt med i videoen forrige uke, men brukte litt tid på å svømme over Nordsjøen. Skal vi kalle det da, de har jo utviklet seg siden de hadde soundtracket til Trainspotting. Ja. Det ville vært litt trist om de ikke hadde gjort det. Ja, det hadde vært det. Men det låter overraskende fresht, altså. Til å være laget av to såpass rutinerte gutter. Som oss? Som oss, ja. Mener at Underworld holder på en måte en slags sånn cutting edge, ja. Hipster-standard. Yes. Så har vi sagt det, ja. Da håper vi kjøper den her. Ja. Tidenes beste innslag der, altså. Ja, det var bra. Mm. Schemes har også vært omtalt som Schemes Quartet, så vidt jeg kan skjønne. Et jævla hyggelig bekjennskap, den platten her. Vi merker oss først og fremst vår trommehelt inne, Veslemøy Narvesen, som er en slags sånn drivende kraft i det her, i hvert fall åpenbart rytmisk. Mm-hmm. Dette er folk, hvis jeg skal tippe, så er dette folk som hun har gått på jazzlinja, Mille. En sånn jazzlinje-band. Og det er jævla flott, gitt ut på Jazzland. Gitt ut på Jazzland, ja. Så jeg tar ikke munnen for full når jeg sier det. Nei, bare, ja, ikke sant, som er en sånn benchmark for platte man bør sjekke ut. Atmosfæris, nå skal jeg prøve å ikke si det. Skal jeg si noe annet? Prøv ikke å si det. Nei, altså, dette er komponert låter, men spilt med litt sånn fri tilnærming. Og så er det veldig sånn vart og stille og nå må jeg si atmosfærisk, kan jeg si det? Ja, vær så god. Atmosfærisk, og så er det masse spennende som skjer i bakgrunnen. Og en helt fantastisk fin produksjon på platte, som veldig sånn bra romfølelse og klang. Solgt, jeg tar den. Ja, vi tar den. Den skal vi spille etter. Her er en ny platte i denne Jazz is Dead-serien, nummer 21. Ja, det er jo ganske mange etter hvert. Sånn absolute music for folk som er opptatt på sånn britisk klubb-jazz. Du kan ikke så mye om det. Nei, egentlig ikke heller, men det pleier jo stort sett å borge for god kvalitet da, når han, Adrian Young og, hva heter han, kompisen hans, han heter så mye som Ali Shahid Mohammed. Ja, de pleier jo å ha peiling på ting. Ikke sant. En som også har peiling på ting, det er Daniel Sommer. Han har et veldig kult plateprosjekt på danske April Records, der han får med seg ymse folk fra den skandinaviske jazzscenen. Vi har tidligere hørt en fantastisk plate med Arild Andersen, Daniel Sommer og Rob Luft. Den anbefaler vi, den finnes på Big Diplo.no. Nå er det en slags, det er en ny samme serie. Og her har vi Arve Henriksen og Johannes Lundborg, og den er litt mer elektronisk. Og så har den jo en sånn fantastisk, Arve Henriksen er jo en ener i denne
må ikke si atmosfærisk igjen, men ja, skal få da. Nei, jeg sier ikke. Veldig bra denne platta her. Jeg sier meg ferdig med det. Nå skal vi opp på litt pop. Pop. Halsey. Smart pop. Hadde jeg bestemt meg for ikke å kalle den platta her, men det er jo det det er. Jeg har ikke fått hørt på platta enda, men titelen heter The Great Impersonator, og det er jo egentlig et godt skuespill for folk som driver med pop, at de klarer å stjæle ting fra de beste i faget. Ikke sant? Hun har gjort det før, tipper hun gjør det igjen. Bra. En av klodens største popstjerne. Touché Amour. Touché Amouré. Amouré. Amourim. Amourim, ja. Skulle også ha vært der for noen uker siden. Ja. Knakende god punk hardcore-platte. Ja. Er de for Canada? Greit. Vi hopper videre. Dette er en spennende utgivelse. Ja, Transa heter den. Ja. Den der Red Hot Foundation, hva jeg vil si. Red Hot Organization. Hvis vi skal være pinlig nøyaktig. Det skal vi være. Nå tar den for seg, ja, der er titelen, Transa. Den tar for seg transseksualitet, rett. Ja. Fronta av Sade, som jo har en sønn som har kommet ut som transperson. Sade Adu, som hun nå kaller seg, ja. Den nye artisten din, er faktisk på banen igjen. Altså, dette er den første nye låta med Sade, som du kan høre på en fryktelig, altså siden Soldier of Love, ja. Er det vel? Så er det vel også et helt nytt, litt tidligere utgitt gutt med nå fløytemester, Andre 3000. Og så er det Beverly Copeland. Benny og Lisa er med, Sam Smith er med. Ja, Beverly Glenn Copeland var det jeg mente. Mm. Men Sade Adu-låta er for øvrig veldig, veldig bra. Ikke sant? Mm. Richard Swift, denne pratet vi om forrige uke, gjorde vi ikke? Gjorde du det? Ja, litt på det, altså. Det er en nyhet nå. Er det? Ja. Yes. Er det som... Ja, mulig du drømmer. Men Richard Swift, vi kan jo gjenta det, til glede for nye seere. Han hadde en bra. Ja. Dette er en samling med ting han, når gikk han bort, 2013, 2015 og sånt. Ja. Veldig god sanger-låtskriver. Også litt sånn musikernes musiker, har jeg lært meg. Ikke sant? Ja. Ut litt på Secret Lick Canadian, der han var også en litt sånn en slags ledestjerne, opp til flere folk. Så bra. Bola, er det den nye platten til Bola? Jeg har kommet inn hele her med Vola Represser, derfor jeg var litt sånn usikker på dette her. Ja. Dette er ikke min hjemmebane, men dette er et dansk progressivt rockerband som utgis på Mascot Records og har blitt helt gigantisk historie. Spiller her i Oslo nå i høst. Ja. Vi skal videre til en... Til helgens store prosjekt, det er å bygge sin egen synthesizer med A Place to Bury Strangers. Skal vi prøve her nå, eller skal vi la ut det her? Jeg lurer på at det skal... Ja. Det er mulig, det blir dårlig TV. Dårlig TV. Nap-eyes. Ja, også ble det sluppet for enkelt for den ikke. Vi har fått den i huset nå. Det er litt sånn psykedelisk indie-rockplatte, det her. Gitt ut noen veldig fine platter før, som vi har hatt stor glede. Ja, de her likte jeg faktisk bedre enn de. Yes. Mm. Da må det være bra. Ok. Da skal vi over i rebunka vår. Vi begynner med Egil Kapstad sin Syner. Egil Kapstad sin Syner, den er en svært etterlengta norsk albumklassiker som endelig har dukket opp fra trykken. Denne er jo en meget spesiell platte i norsk musikkhistorie. Kanskje først og fremst kjent for sin sjeldenhet, for det er jo en av de platene du må opp med Frogner-tiere for å få tak i. Men originalen, den er remaster. Vi brukte veldig lang tid på remaster, som skulle låte fra, for det er en utrolig spesiell innspilling. Her har jo så mange folk som er med på denne bestillingsverket her, da. Vi kan jo nevne Jan Garbarek, for eksempel, bare for å ha gjort det. Helge Hurum. Opprinnelig skrevet til Munch-museet, var det på slutten av 60-tallet? 1967. Ja. Mm. En annen latecomer til norske albumklassikere på LP-festen, det var, eller er Per Onsodas Nightclub in Tunisia. Også brukte Wintergård på å bli ferdig til. En trykkerikonkurs senere, så er denne her på plass. Ja. Kongsvingers beste elektronika duo, det er det i hvert fall. Er ikke de der Dibby Dim også fra Kongsvinger? Oi, oi, oi.
er at kampen er hard, men på Perlonsoda vant jo Spellemann for den platten her. Det gjorde de. Solgte 10.000 CD-er nå, den var ganske stor, den platten her. Og den er overraskende fresh å høre på den dag i dag. Ja, den var det. Jeg ble litt satt ut av det faktisk, for jeg tenkte at dette her må være utdatert. Nei, det er ikke det. Det låter fresht, og en jævlig spesiell plate med mye jazz-samples og den slags. Mm. Kjøpes med Old Burger Beats-plate. Absolutt. Som en naturlig companion. Din gamle kompis Ian Hunter, han begikk to plater på slutten av, på slutten av 70-tallet, ikke jeg? Denne er fra, denne er i hvert fall produsert av Mick Ronson, og det er i, det er ikke noe Hunter-kjenning, men den er fra 1979. Ja, og da er denne her fra 1981, ikke sant? Ja. Sikkert kilde har det at dette er plater med Ian Hunter som du skal eie. Her er det vel også gutter fra E Street Band som er med, er det ikke det? Liksom Ray Bitten spiller piano på den der. Det har jo vært helt etter Max Weinberg, Don Cale er med. Ja, da er det jo... Til og med Springsteen approved. Altså, absolutt. Ja. Mm. Denne her er Clash approved. Her er Mick Jones og Topper Headen med. Så da er det sikkert punkplaten, da. Her er Lisa Likes Rock'n'Roll. Den har jeg på 7-tommer på mitt kjøkken. Okay. Siden jeg har en kone som heter Lisa. Originalen hjemme? Nei, det er ikke. Det er ikke originalen. Jeg tror det er en repress. Ok. Ja. King of America, det var den første platen av Elvis Costello undertegnet du hørte. Yes. Som type 13-åring eller sånn, tror jeg. Yeah. Skjønte ingenting. Nei. År etterpå så var jeg dypt forelsket av platen. Kanskje min favorittplate med Costello fremdeles. Yes, aldri hørt. T-Bone Burnett produsert, en sånn americana, i hvert fall å si, for den er fra 1986, men sjangeren americana, den har jo eksistert så lenge Amerika har eksistert, men blues og jazz og rock and roll og country og bluegrass og alt mulig. T-Bone Burnett produsert, Elvis Costello. Alt er bra. Alt er bra. Pete, Bjorn og John, Writer's Block, den er ute igjen. Det er jo den med Jon... Er det den med Plystrelåta? Ja, Plystrelåta. Jon... Ja, den er bra. MGMT nevnes i samme underdag. Ja, på sett og vis. På sett og vis. Ja. Vi gjør i hvert fall, den kommer i hvert fall etter Pete, Bjorn og John. Ja, i bunken vår. I vår bunke. Ja. Greit. En liten godbit fra Soldiers Universe som ikke har vært å få på 12, 13, 14, 15 år. Det er denne do-it-yourself punk og rock. Er dette en re? Ja. Den er ikke ny? Nei, ikke nei, den har kommet ut i 2009, tror jeg den kom ut. Eller 2007 eller 2008. Den har ikke vært å få på hvert fall 12-13 år. Postpunk, punk, det er Buzzcocks og Skritt i Politi og Sørsen Ratio og ikke andre, Throbbing Gristle, så er det jo lovere litt sånn jazz-eksperimentell land også. Ikke sant? Veldig høyt skapet, ja, veldig høyt skapet Soldier samler. Bra, og vi skal slutte på en high note, for her har vi The Lightning Seeds Jollification. Her er jo da de gjør Preussen Lotto oppe på Løvåsen vekst jordbær på engelsk. På Merseyside-dialekt, Skals-dialekt. Nei, det er ikke det. Nå er det tiden. Men her er det jo to-tre knakende gode popsingler. Hits. Lucky You er jo en av verdens beste låter. Så. Perfect. Ja. Perfect, som låta setter. Og heter den tredje som er så bra her fra Change. Ian Brody har mye bra, og vi har også en del bra her på Big Dipper, og ja. Vi ønsker alle våre kunder en riktig god helg. Husk å abonnere på våre nyhetsvideoer hvis ikke du vil gå glipp av dette her, så vi steller i stand for dere hver eneste fredag, uansett vær og føre. Tenk å si meg. Husk å se på plater da. Ha det. Ha det. Bra. Det brukte.